Jeg står her på Garden i Kristiansand nå, sammen med vår tilknyttede evangelist, Peter James Johansen. Og Peter, hvorfor er det at du går på Garden? Ok, veldig enkelt, eller kort fortalt, så er det slutten av Markus kapittel 16. Så står det at man skal gå ut til alle folkeslag og gjøre den til disipler av ham. Legge hendene på de syke og forkynne rike overalt hvor han går. Og det gjør jeg her i Kristiansand. Dette er mitt lille Jerusalem, kan man si. Og her er det folk fra alle nasjoner som kommer. Og det er min oppgave og min glede å få lov til å fortelle dem de gode nyheterne om Jesus Kristus. Så du går ut på grunn av at det faktisk står i Bibelen at vi skal gå ut. Kjempebra. Hvordan er opplevelsen? Har du hatt noen dårlige opplevelser? Altså, det jeg kan si sånn generelt, det som er kanskje mest utfordrende, i hvert fall her i Kristiansand, det er faktisk at mange sier ingenting. De vil ikke snakke. Og det er kanskje den tøffeste utfordringen som en evangelist, eller som en skal fortelle evangeliet, det er at de ikke vil høre noe. Og så er det flere ganger jeg møter folk som bare er ute for å argumentere og er ikke interessert i budskap overhovedet, men de bare diskuterer. Ok, men er det alltid på den måten, eller har du også noen gode historier? Ja, det er ikke alltid på den måten. Som regel så er det veldig givende å være ute på gata her. Altså jeg må først si at det oppleves veldig herlig å få lov til å dele nyheten og gjøre en god tjeneste for Herren. Men så opplever man ofte, med jevne mellomrom, så opplever man at folk sier at ja, jeg vil faktisk bli kjent med Jesus. Og folk inviterer Jesus inn i livet sitt. Det er den største gave. Og så skjer det jo også mye annet. Det skjer helbredelse, det skjer at man får gode samtaler om livet, om andre ting som sirkulerer rundt evangeliet på ulike måter. Så bra. Hva vil du si til kristne som ser denne videoen og tenker, yes, jeg har egentlig lyst til dette, men hvordan gjør jeg? Jeg synes det er vanskelig. Har du noen gode tips og råd? Ja, jeg har noen. Her er det. Å fortelle folk om Jesus kan være litt som å trene. Du kan ikke, altså som regel så er det vanskelig å starte på de store vektene med en gang. Du starter ikke med store vektene med en gang, men du begynner med små vekter. Tar litt små tak, og så tar du mer og mer, og sånn er litt mer evangelisering. Du kan begynne med å dele ut en traktat, si for eksempel Jesus elsker deg, eller tror du på Jesus. Litt sånn forsiktig i starten, og så kan man være litt mer tøffere og litt mer tydelig etter hvert. Riktig. Tusen takk, Peter. Bare hyggelig.